Nå er jeg inne i den jødiske synagogen i Oslo. Hvilken begivenhet! En praktfull bygning, bygd for 100 år siden av norske jøder. Og i dag skal hovedstaden møte rabbineren selv, Joav Melchior, her i synagogen. Dette blir spennende. Ja, Joav Melchior, i dag møter jeg deg her i selve synagogen i Oslo. Takk for at jeg får komme. Alltid velkommen. Du har møtt veldig respekt i Norge. Jeg merker overalt at folk snakker veldig vel. Ikke bare fordi din far var rabbiner her tidligere, Michael Melchior, som også hadde veldig respekt, men fordi du opptrer med den seriøsitet som du gjør. Trives du med å være rabbiner i Norge? Ja, jeg gjør det. Jeg tror at Norge er et generelt land det er veldig godt å være i, og jeg har vokst opp i hvert fall delvis her, så jeg føler meg veldig hjemme. Og jeg føler at nordmenn generelt og norske samfunnet er interessert til å høre hva vi har å si. Ja. Og det synes jeg er veldig viktig da, at vi kommer frem, både jeg som rabbiner, men egentlig også mange andre norske jøder. Jeg tror vi har blitt flinkere etter hvert å by på oss selv og på hvem vi er. Fordi jøder har hatt en tendens til å være redd for storsamfunnets reaksjon og mistanke om jøder. Og derfor er jøder valgt å lukke seg litt mer inn, og da blir mistankene større. Ja. Så vi har vært veldig tydelige på at vi ønsker å være en del av det norske samfunnet, og på den måten skal vi være åpne med hvem vi er, hva vi er glad for, hva som er vanskelig for oss. Og selv om det ikke alltid er lett, så har det vært trygt, og vi føler at de aller fleste er interessert i å høre hva vi har å si. Og da føler man seg enda mer en del av samfunnet, og det er godt å høre at det er flere som hører disse stemmene ute og er glad i dem. Ja. Jeg må si, jeg er fascinert av den rikdom av kultur og nyskapning som er innenfor jødiske sammenhenger, både i Israel, men også internasjonalt. Hvorfor tror du det er så mye voldsom skaperkraft blant jøder? Har du et rabbinisk svar på det? Ja, man kan på forskjellige måter si det, men sånn halvvitt så er det en sånn tekst som man må forstå i sammenheng, som sier at grunnen til at Gud valgte å gi Toraen til Israel er at de er de frekkeste av alle nasjonene. Og frekkhet kan man forstå på forskjellige måter. Du kan være frekk og bruke at du ikke er redd for å utfordre rammene og misbruke det for egen interesse eller for noe annet, men man kan også se det positive i det. Ja. Man alltid stiller spørsmålet, alltid prøver å finne nye måter å gjøre ting på, som jeg mener er veldig viktig i verden. Hvis ikke så bare lever vårt liv i de rammene vi er vant til, og vi utfordrer ikke våre egne rammer. På den måten ser ikke veldig viktige vinkler. Ja. Og den rabbinske tradisjonen av å studere jødedommen er og utfordre hele tiden rammen. Så hele Talmud, som er grunnlaget for hvordan jøder tenker i dag, er akkurat full av ikke Gud sier sånn, det står sånn i Toraen, vi skal tro på det. Nei, det står sånn i Toraen, og så har du 5 forskjellige meninger om hva det betyr, og de krangler seg imellom og kommer med eksempler om hvorfor de har rett, eller hvorfor, noen ganger hvorfor den andre kunne ha rett, men de mener allikevel noe annet. Og denne samtalen vi har bygget på en sånn religiøs diskusjonshellighet, blanding, er noe som jeg mener har en stor fordel i måten vi diskuterer religion. Mm. Men tror også hadde stor innflytelse på måter jøder agerer utad også, for man har denne tradisjonen på seg å alltid tenke utenfor rammen. Men det er viktig å si at vi tenker utenfor rammen, ikke fordi man ikke har respekt for rammen. Ja. Men tvert imot.
Fordi rammen er så viktig, så må vi diskutere den hele tiden. Ja. Og det ser man også innenfor den måten jøder følger religion på, at det er de minste tingene som ble diskutert for 2000 år siden mellom to rabbinere i Babylon, ja, som nesten alle jøder følger disse minste detaljene til dagen i dag. Ja. Og det er fordi rammen er så viktig. Ja. Så vi skal alltid stoppe og diskutere og krangle, forhåpentligvis på en positiv måte. Mm. Men vi har fortsatt respekt for rammen. Ja. Så denne balansen er veldig viktig for oss. Og, ja, og jeg tror det er svaret på spørsmålet ditt. Hvorfor jøder har klart å åpne dører, tenke nytt, komme med nye ideer i verden i veldig mange forskjellige sammenheng. Ja, min iPhone er vel umulig uten jøder. Ja, det er også veldig mange andre ja. Folk i verden som er veldig, veldig flinke. Ja. Så man skal nesten si vi klarer jo ikke uten hverandre. Nei. Det er vel et viktig erkjennelse. Og alle kommer med sitt budskap, men det er ikke vanskelig å se at det er veldig mange jøder som har vært med i forskning og utvikling som får høye posisjoner. Jeg ser jo det at jødisk intern israelsk debatt er jo svært pulserende, for å si det mildt. Du, altså du er født inn i et rabbinisk hjem. Pappa, Michal Melchior, som jeg møtte noen ganger på 90-tallet, og mamma. Og du er Ashkenazi-jøde. Mm-hmm. Så har du giftet deg med en sefardisk jøde fra Marokko. Riktig. Hvordan funker det? Lar det seg gjøre, eller er det liksom en sånn contentious, er det en sånn vanskelig sak for foreldre å akseptere at man gifter seg med en fra en annen strømning i jødedommen? Nei, det er helt uproblematisk. Tvert imot, jeg synes det er litt, man ser det litt sånn fint at man lærer fra forskjellige tradisjoner. Det har ikke alltid vært sånn, og det er ikke sånn i alle jødiske kretser. Man er noen ganger mer glad i sine egne, og litt tar tid til vi lærer andre å kjenne. Ja. Men i det store bildet, så i hvert fall i mitt hjem, så har man bare sett på det som en berikelse. Ja. For nye tradisjoner, nye matretter, nye måter å tenke på. Sefardiske jøder og min kones foreldre er født i Marokko. De har en veldig sterk tradisjon for gjestfrihet og åpenhet og varme, som kanskje andre har mindre av. Vi lærer av hverandre og prøver å bli bedre. Hva blir matveien mest hos dere da? Er det sefardisk, eller? Jeg tror vi er en blanding. Vi har en blanding, riktig. Vi på en måte fant ut vår egen versjon. Ja. Som er noen ganger litt avhengig av hvilke matretter tilfeldig våre barn liker mer eller mindre. Nettopp. Og det de liker, det blir det mye av, og resten blir det ikke mye av. Ja. Men det blir en blanding. Nettopp det. Du, din oldefar var da den, som jeg vil kalle den mektige overrabbineren i København. Ja. Også din bestefar fulgte etter i København. Riktig. Også kom din far til Oslo. Ja. Også har du en bror som er rabbiner nå i København. Riktig. Og her er du. Når fikk du det klart for deg at du skulle bli rabbiner? På en måte har jeg ikke bestemt meg enda. Så jeg er fortsatt i spørsmålstegn. Ja. Selv om det ser ut som om noen som vokste opp i en rabbinerfamilie må se som et selvfølge at han også går i den retningen, så kunne jeg som barn eller ungdom ikke drømme å være rabbiner. Det var det siste jeg skulle bli. Ja. Og det var ikke fordi jeg hadde noe mot det religiøse. Det var, jeg var alltid aktiv og trygg innenfor det. Mm. Men jeg så aldri meg selv i den posisjonen. Nei. På noen som helst måte. Det kom litt tilfeldig når jeg begynte i Israel å studere i Yeshiva, som er religiøse studier. Ja. Og jeg gjorde det fordi at jeg tenkte det var godt for meg å gå noen år og studere religion, ikke for å ha en slags profesjon av det. Nei. Når jeg gjorde det, så var det et spørsmål om kanskje når du egentlig studerer det, kan du kanskje studere for å komme til Oslo som rabbiner. Ja. Og da gikk jeg litt i tankeboksen, fordi jeg aldri tenkt på det før, og sa kanskje jeg har noe å gi der. Mm. Fordi at jeg vet at det er relativt få jøder som både studerer Torah og som er kjent med den store religiøse verden. Og som også kjenner relativt godt den norske kulturen, norske jødiske kulturen. Og på den måten kan fungere bra. Så jeg tenkte,
Jeg har aldri tenkt å være rabbiner, men kanskje rabbiner i Oslo kan jeg bli. Ja. Og så har jeg blitt det, og jeg har kommet hit for 14 år siden. Og er det fortsatt? Og er det fortsatt. Men jeg har fortsatt i tanken, er det det jeg vil bli, eller er det bare noe, så lenge jeg er i Oslo jeg ønsker det? Så når du er 42 nå, så er det 50 som er utlæringstidspunktet, eller? Jeg vet ikke. Jeg har fortsatt en del inni meg, både i hjertet og i hodet, som sier du skal bli lærer når du er stor. Det er det du skal egentlig bli. Nettopp. Men jeg er på en måte stor allerede, så vi må skjønne det. Fire barn. Fire barn. Og de bor dels nå, din kone bor for tiden i Israel, og barna, tre barn der. Riktig, så barna har, vokst opp her i Norge en del år når vi bodde her. Ja. Men når de blir eldre, også på grunn av familiesituasjonen, jeg mistet en bror, og så skoler, man har ikke jødiske skoler i Norge. Nei. Vi valgte å flytte tilbake til Israel og tenkte å slutte her, fordi at, men så kom det et forespørsel om at vi skal prøve å komme frem og tilbake. Ja. Og gjør det sånn. Så jeg bor i Norge og pendler frem og tilbake til Israel, og familien bor i Israel og pendler mye hit. Så vi er flere måneder i året, er hele familien her. Ja. Det blir en slags blanding mellom to verdener. Og på den ene siden er det stor hodepine, og noen kan si du har ikke en fot noen sted, og vi prøver å se det beste av alle verdener. Ja. Men du er altså født inn i denne Melchior-familien, og er dansk og israelsk statsborger, men snakker godt norsk. Hvilken skole gikk du på her i Oslo da, som guttunge? Jeg gikk faktisk i det som da heter British School of Oslo. Ja vel, så det var ikke der du lærte norsk? Det er ikke der jeg lærte norsk. Jeg gikk på barnehage her i menigheten. Jeg var en av de første barna når man etablerte barnehagen her i Norge, som fortsatt er aktiv og full av liv. Jeg tror det var litt med at foreldrene mine allerede da tenkte at de skulle flytte til Israel. Og da var det forskjell i alderstrinnene mellom Israel og Norge, sånn at man kunne starte tidligere på skole, så gikk jeg til British School. Som kunne gjøre mitt engelske bedre. Jeg er ikke sikker på det hjalp veldig mye, men litt hjalp det. Nettopp det. Du, her i Norge så er det jo ikke veldig mange som vet hva jøder egentlig er. Bruker du en god del av tiden din til å informere, eller er ikke det så aktuelt? Ja, det er veldig viktig for oss å være utadvendt og fortelle om hvem vi er. Vi er veldig heldige til at for at regjeringen og Stortinget har vedtatt som en del av handlingsplan mot antisemitisme og har et informasjonsprosjekt for å bekjempe antisemitisme. Og der er det flere her, hovedsakelig unge, men også eldre, som har vært aktive i en del rammer for å gjøre jødene og jødedommen mer tilgjengelig for samfunnet, for det er relativt få jøder, og det er veldig mange meninger om jøder, selv om det er få jøder her. Og jeg tror det har vært veldig sunt for oss. Og det vi prøver å gjøre er ikke å fortelle hva alle jøder tenker, men at vi byr på hvem vi er. For da forstår man litt bedre at jødedommen er ikke en A4. Alle jødene tror det, alle jødene tenker sånn, alle gjør det og sånn. Men at vi er veldig forskjellige individer. Stor variasjon, jeg merket meg. Ja, veldig stor. Men vi har likevel noen som samler oss. Og for å forstå det på best måte, er ikke å lese det på nettet, eller sånt, men faktisk møte oss. Og ha muligheten til å stille oss spørsmål, og at vi svarer på våre kompliserte og rare måter, men det er sånn vi er. Og jeg tror at det bygger en dypere forståelse for hvem vi er, fordi jeg er enig med deg i at jøder har blitt misforstått lenge, og at Norge, det er lett bare å sette, ok, de er sånn, uten egentlig å vite hvem vi er. Så vi gjør det vi kan, og en stor del av det jeg gjør som rabbiner, men også det vi gjør som menighet, er å prøve å by på oss selv utad. Nettopp det. Du, bare å komme inn i denne synagogen er jo en opplevelse. Altså, jeg tror jeg var her for mange år siden, men jeg kom inn her og tenkte, noe så vakkert. Så dette ble bygd for 100 år siden av norske jøder. Riktig. Finansiert av norske jøder. Av norske jøder. Og dere skulle hatt jubileum nå nylig?
Ja, vi er midt i jubileumsåret. Ja. Vi har fått inn en del arrangementer på starten av året, men så måtte alt sette på is. Men vi skal fortsette med å feire dette, både internt og med lokalsamfunnet, og i større også sammenheng. Etter min kunnskap så er det faktisk også den første ikke-kristne bønnhus som ble bygget i Norge, tenk. I hvert fall i mange hundre år. Ja. Så på onsdag også har stor betydning for oss, men også se på de prosessene og endringene som har skjedd i Norge de siste hundre årene, som startet med at her kom det et folk utenifra, som ble en del av Norge, og som bygget sine egne synagoger, og blir ofte tatt godt imot. Synagogen her er en del av Fantenshaugen. Sånn er det. Sånn er det. Og vi har alltid følt at naboene er trygge med at det er her, og det er en del av hva Fantenshaugen er. Ja. Og vi håper å utvikle dette enda bedre, sånn at de føler seg enda tryggere å komme inn og ut, og at vi er forskjellige, men vi føler oss samlet. Du, altså, det er jo en strømning av jøder i Europa som flytter, gjør Alia, heter det vel, til Israel. Håper du at det går an å opprettholde et rikt jødisk liv i Norge? Jeg tror det. Folk i verden som det er nå har en tendens til å flytte mye. Og jøder som er kanskje litt mer internasjonale, fordi de ofte har en far derfra, en mor fra et annet sted, og brødre et annet, man har en større tendens til å flytte mye. Ja. Og Israel som et veldig viktig senter for jøder i verden, og et sted som står veldig nært i vår bønn og drømmer og så videre, er en naturlig mulighet for mange. Ja. Og vi opplever også en del som vokser opp her som velger å flytte til Israel og ser det som en stor suksess. Ja. For da har vi klart å oppdra unge jøder som føler at jødommen er så viktig for dem at de til og med flytter til Israel. Ja. Nå er det kanskje litt trist for oss at noen av de sterkeste kreftene vi har flytter ut. Ja. Men sånn er det. Det kommer sånn andre gode krefter hit. Mm. Og jeg tror at så lenge vi er gode som samfunn, så lenge vi er sterke og vi tar vare på hverandre, og det er godt og trygt å komme hit, så blir Norge et godt sted for jøder å bo, og derfor vil det komme flere hit. Nettopp det. Fra nabolandene, fra andre. Vi har også mange fra Israel som har kommet hit, og de har gift seg med nordmenn, og de skal også føle seg velkommen innenfor denne synagogen. Ja. Så ting går i alle retninger. Mm. Det er jo en krefter i Norge politisk også som arbeider for å forby omskjærelse av guttebarn. Hvordan vil det slå ut for jødedommen, hvis det skjer? Hvis det skjer, så er det helt kritisk for jødedom. Ja. Det vil være det er mye, mye mer enn ordentlig nedfall for jødedommen. Det er egentlig å si at du kan ikke leve som jøde i Norge. Ja. Og vil sette Norge i en rekke jødiske historier, i hvert fall måten vi forteller det. Av steder som har forbudt omskjæring fra romerske rike, som i tider de prøvde å slå ned på jødedommen, kommer med sånne forordninger, og andre tider når man prøvde å slå ned på jødedommen. Jeg vet at ikke alltid intensjonen er å skade jødene. Nettopp det. Noen ganger er det en kulturell gap, som sier at her skader man barn, og ser det på denne måten, selv om det er veldig bedre andre steder i verden. Jeg kan godt forstå at noen som ikke har det som sin kulturelle bakgrunn, føler at hvordan tar man et lite barn og gjør noe sånt på dem. Jeg kan mer enn forstå den følelsen, men å forstå at vi er det som skjer når folk fra forskjellige kulturer kommer sammen. Ja. Det er mange som kommer til Norge og ser folk som går inn i en kafé, når det er minus 8 grader ute, og la vognen med barnet stå ute, sånn at barnet skal sove der. Og de tenker, hva er det, hvordan kan noen gjøre sånn? I andre land vil man ha gått rett til barnetrygt barnevernet og klage på de foreldrene. Men vi har en kultur her, og forståelse for at det er godt for barnet å sove ute,
Der vi tar vare på barna. Vi er ikke redd for noen på gaten går og stjeler barna våre, for vi har et godt og trygt samfunn. Du tar det på kornet, Joav. Men det er et eksempel på et... andre land kan komme, man tillater abort. Ja. Ikke sant? Og for noen fra et annet kultur er det å drepe. Ikke omskjære, å drepe et barn. Men vi er et sted hvor dette er kulturelt akseptert. Man har fortsatt debatter om det, og det er viktig å ha. Men det er det er akseptert kulturelt. Så det er veldig viktig når man diskuterer omskjærelse, at man ikke går fra sin tradisjonelle, ensidige måte å se ting på, og sier nei, dette er Norge, det er norsk, vi kan ikke akseptere dette, uten å forstå konsekvensen for den det går utover. Ja. Vi kan ikke leve som jødisk samfunn uten at vi kan omskjære våre barn. Nettopp. Det er en del av den måten vi har gjort det i 3000 år. Og så lenge ikke vi selv velger å endre på det, så kan ikke noen annen velge det for oss, for det vil ikke funke. Nettopp. Og da setter man jøder i en helt umulig dilemma. Vil du være norsk og følge regelverket her, som er ekstremt viktig for oss, og ingen vil tenke noe annet? Eller vil du være jødisk og følge tradisjonen din og regelverket for din religion. Ja. Og da må folk enten velge bort jødedommen, eller flytte til et annet land. For å bo i Norge og bryte loven er ikke en mulighet. Så det er en helt umulig dilemma. Men noen har også intensjonen fra en antireligiøs holdning. De vil ikke ha noen religion, og religion skal være bare noe man har her og her, men ikke ute. Noen har islamofobi som får dem til å si ok, vi skader først og fremst muslimene, så jødene får også skadet, men så lenge vi klarer å skade muslimene, så er vi fornøyd. Og det er også, man må skjønne at det også er en intensjon til noen. Ja. Så det vi kan gjøre er å fortelle hva det betyr for oss hvis noe sånt skjer. Og rent medisinsk, jeg er jo omskåret på den 8. dag på amerikansk Baptist sykehus i Kyoto, Japan for 63 år siden, selv om ikke jeg er jøde. Og da, mine foreldre fortalte meg at det er fordi det var sunt. Ja. Det er godt for deg å bli omskåret. Vi vet at forskning viser at omskjærelse har veldig store positive effekter for å forhindre en del sykdommer. Hvis man ikke gjør det på en ordentlig måte, så kan også omskjærelse være farlig. Så det er veldig viktig å gjøre det på en forsvarlig måte, for hvis ikke så er det helt uakseptabelt. Men vi gjør det på grunn av en religiøs og kulturell, kan man nesten si, forståelse. Og det er sånn det har vært, og det er nesten blitt et symbol på at det er ikke lett å være jøde. Men vi velger det likevel. Og vi velger det for våre barn. Og vi drømmer at våre barn vil fortsette dette skjeden av jødedommen videre som vi har fått fra tidlige generasjoner, med forpliktelse, men med åpenhet. Og omskjærelse er en del av det. Man kan ikke bare si at de delene tar vi ut, man kan fortsette religion uten de elementene. Man kan rett og slett ikke gjøre det, og debatten rundt det har vært mange ganger veldig lite lyttende. Ja. Du, Joav, jeg representerer jo en kristen tro, hvor vi er veldig opptatt av å stå opp for det jødiske folk, og staten Israel også. Og selvfølgelig, noen av oss er veldig romantiske og tenker at alt er vidunderlig med jøder, og saken er selvfølgelig aldri helt det. Men hva betyr det egentlig for deg når kristne står opp for det jødiske folk og for staten Israel? Det betyr både og. For det første er jeg veldig glad i det, fordi at Israel blir, etter min forståelse, mobbet og hatet for mye, på en ofte usaklig måte. Ja. Og da trenger Israel støttespillere, folk som lytter til Israels stemme og fremmer den. Det er veldig, veldig viktig. Og at det kommer fra kristen hold har også veldig, veldig stor betydning, på grunn av den mer kompliserte historikken jøder og kristne har hatt. Ja. Og at kristne som har vanligvis tidligere vært i spissen mot jødedommen, mot jøder, slått ned på jøder på veldig mange forskjellige forferdelige måter, at det er mange kristne som fra sin kristne tro
går og støtter jøder og støtter Israel, har en veldig positiv og viktig aspekt i å skape tetthet og kjærlighet mellom disse to religionene, som ikke alltid har levd så veldig fredelig sammen. Men når det er sagt, så er det to elementer jeg er litt sånn forsiktig med. Det første er, hvis dette er fordi at man tror at vi jøder skal bli kristne til slutt, så blir denne, så blir det en, får det en litt annen vinkel. Ja, klart. Og jeg forstår at kristendom er en tro som ønsker at alle skal tro på Gud og på Jesus og på kristendommen. Og det er i seg selv helt greit, men man sier vi støtter Israel fordi at vi i Israel skal kjempe vår kamp mot islam og til slutt vende om til å tro på Jesus, og der kommer Messias. Så har jeg litt mindre lyst til å være en del av det spillet. Ja. Jeg vil stå på egne bein. Det har vi klart på også når det kom strømninger som satte jøder i fare. Så det er veldig viktig for oss. Ja. Jeg vet at de fleste har en veldig sunn måte å støtte Israel, men når det blir litt for tett, ikke på en måte at folk er tett, det er veldig positivt, men litt for tett på at vi også skal på en måte akseptere hverandres religion, eller egentlig jøder skal akseptere Jesus eller den kristne religionen, da er det en kjærlighet som er litt farlig. Nettopp. Så respekt. Respekt for at vi tror på noe annet. Ja. Hvis en kristen vil spørre meg hvorfor jeg ikke tror på Jesus, eller hva jeg mener om Jesus, det er helt greit. Ja. Det skal være helt uavhengig av støtter du Israel eller ikke, liker du jøder eller ikke. Man skal like hverandre når man er enig eller uenig. Man skal ikke like hverandre for at du skal tro på det jeg tror på. Nettopp. Ja. Da begynner man å bli en gjenstand for en... Der vil ikke jeg se på det som en ekte kjærlighet. Det er en kjærlighet som er avhengig av muligheten til å omvende meg. Dette får bli den rabbinisk visdom i siste slutt av denne samtalen. Jeg er så takknemlig for at du ville ta imot meg her, Joav. Rabbiner Joav Melchior. Takk. Tenk hvilken glede og ære for meg og for TV-Visjon Norge å få lov til å være her i denne skjønne synagogen. Takk for det. Og alle er alltid velkommen inn. Vi har noen sikkerhetsrammer, dessverre. Men hjertet vårt er alltid åpent, og man skal selvfølgelig ta kontakt på folkene, men vi ønsker at alle skal føle at dere er velkommen inn, og selvfølgelig er du og dere velkommen å komme igjen også inn til vår synagoge. Takk skal du ha, Jan. Kan jeg si Gud velsigne deg? Du kan si det du tenker, selvfølgelig. Takk. For Gud vil signe oss alle sammen. Amen.